en video her på vår kanal. I dag er det 12. desember. Vi skal åpne en ny julekalenderuke. Grunnen til at vi fikk faktisk ikke laget en streamvideo i går, for vi prøvde, men det gikk ikke, fordi at vi skulle ta en liten prøverunde, men vi visste ikke hvordan vi gjorde det ordentlig. Så vi hadde en prøverunde, og det gikk ikke. Mye av en type ting. Ja. Eller litt for lite. Så vi må se blandings. Så vi skal lage en sånn streamvideo en gang, om en stund, sannsynligvis. Med blandingsforholdet blir det. For å håpe det blir enten etter eller før jul. Mm. Det var det der lyset som er bak meg, som jeg tenkte jeg skulle se her da. Å, fint. Ja. Sånn. Ja. Hvis vi snur litt på oss da. Vi kan bare klemme hele videoen. Ja, vi kan klemme hele videoen. Og så må vi vise dere en ting mamma har laget. Vi må klemme mens vi viser. Nei, men det går fint. Vi kan bare snu den. Nei, det. Mamma har laget en nisse. Mamma har brukt sånn der nålefilting. Hei, hei. Ja, for de som synes det var skummelt, den er litt skummelt, så er jeg litt enig. Den er bittelitt skummelt. Du får ta posen på nytt av den. Men vi skal se på julekalenderen. Oi, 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 den kjennes rar ut i dag. Det er noe rart oppi her. Det er noe rart oppi. Hva om det er enda en hodebry? Det kan være det. Jeg vet ikke. Ja, vi får se. Oi. Ja. Nei, oi. Hæ? Wow. Er dette flytesteiner eller noe? Er det bare det som oppi, eller? Ja, det er det. Vi må klemme, og så, mens vi klemmer, nei, jeg må først klemme på dem. Ja, men jeg tenkte på lyset. Jeg skal bare hente den. Kunne du bare holde den for deg? Ja. Jeg må holde den. Ja, ikke gjør sånn da. Men jeg kan jo holde den. Ja. Her er lyden. Vi skal ikke dekke over lyden. Åja, sånn, ja. Ja, hvis vi gjorde det, så beklager det. Det har jeg gjort før. Ja, men nå holder jeg. Jeg holder. Bare ta posen, du. Ok, her er posen. Det er steiner. Skal vi se. 12. Her er det noe rart. Skal vi se. Akkurat som om det var noe som hadde byttet plass her. Jeg er sikker på at det var 12. Det her er 21. Ah, det var derfor. Upps, vi har vist åpnet litt før, men vi får vite hva det her er senere. Ok? Mamma, du må se hva du finner før vi åpner, mamma. Se ansiktet. Men nå har vi åpnet før. Skal vi ta, ja, men du, skal vi ta den der nå da? Nei. Nei. Legg den bort, men det blir spennende. Jeg vet fortsatt ikke hva det er for noe, men nå har vi i hvert fall fått sett hva det er for noe. Ja, det spiller ingen rolle. Mamma, du må se hva du har funnet fram før vi åpner den. Du må være helt sikker på at det er 12. Det er egentlig ikke min skyld i det hele tatt, det er bare min. Hvis vi skal fordele skyld her, så er det mammas skyld. Hvis vi skal fordele skyld, tenker jeg er viktig at vi sier. Se her. Vi fordeler skyld. Det er mammas skyld. Sånn. Jeg vet fortsatt ikke hva det er for noe. Vi bare glemmer det helt. Den sola i bakgrunnen. Vi kunne nesten slettet den videoen her, bare fordi at... Kunne gjort det, men det er litt gøy også. Det blir jo gøy. Det er ikke gøy å vite hva det er. Nei, ikke for deg, men det er jo gøy for alle andre som ser. Ja. Okay, oi, her er det en boks. Her er det. Det ser ut som tørkepapir. Så der. Du får åpne. Takk. Vi må passe på lyset bak. Her står det, discover how invisible energy is moving while these heat-sensitive cups change color. Ja, det høres ut som at de skal bytte farge. Kopper som forandrer farge. Hell varmt vann i begge koppene. Hva skjer? Hell så kaldt vann i begge, eller sett dem i fryseren. Hva skjer nå? Jeg skal ha vann fordi jeg er tørst uansett. Kanskje vi kan drikke av disse? Det går sikkert an, men hvis det skal være varmt vann, så... Ja, men nå er det blitt kaldt vann igjen. Ok. Her er det en blå og en grønn kopp. Ok, ja. Men du, gå og fyr vann i med en gang, så kanskje vi rekker det. Før videoen plutselig tar slutt. Ja, det kan være vi får noen tekniske problemer. Det skjedde i går nemlig. Plutselig så tok videoen slutt igjen. Sånn, plutselig. Av seg selv. Ja. Så glovarmt var den ene koppen, eller begge koppene. Vi er tilbake om et øyeblikk. Benita er tilbake om et øyeblikk. Kan bare lage grimaser hvis du vil, jeg vet du har lyst.
Ok. Man bare venter til vannet blir varm. Benita står der bak. Der. Dans. Hey. Du kan danse litt. Ja. I det fine lyset. Ja, skal vi se. Vent litt da, så kommer jeg. Ja, du kommer. Jeg kommer bort til deg. Lalalala. Alle sammen, se. Oi. Her. Oha. Den er blitt gul. Den ble gul, den. Men den har ikke skjøpte farge enda. Den forandrer farge nå. Den der blir grønn. Den forandrer farge. Den blir grønn. Ja. Er det lilla? Nei. Gul. Grønn. Ja. Den andre ble den forandret. Å, oh, den er turkis. Men den er i hvert fall gul. Ja, den var knallig gul. Det ser sånn. Tiss? Tiss. Du skulle si tiss. Ja. Hva skjer hvis du tar kaldt vann oppi da? Her legger du til varme, og så tar jeg kaldt vann i. Iskaldt vann, for da kan du drikke av vannet. Ja. Og det vil jeg, for jeg er tørst. Har ikke drukket vann i dag. Å, det blir grønt. Det blir grønt igjen. Å, så kul kopp. Du har fått en magisk kopp. Eller to magiske kopper. Å, vent litt. En gang til. Gjør sånn. Gjør sånn igjen. Ok, vi sier ha det. Ha det fra eksperimentkjøkkenet og forskerfabrikken kjøkkenet. Ha det! Og det var veldig, du, det var veldig fint. Det var veldig fint. Det var sånn. Ha det! Ser dere i morgen, og vi skal ikke åpne luke nummer 21 i neste episode. Nei, eller luke 23. Vi skal ikke åpne... Nei, hvordan var det? I dag åpnet vi 21 i stedet for 12. Ja! Og hvis det er 13 i morgen, vi skal, ikke, skal vi ikke åpne 31. Nei, 23. Nei, det skal noe til det, og så åpner luke 31. Det er godt gjort. Vi skal ikke åpne luke 31. Nei, nå må vi helle ut vannet i den blå. Den blå forandret ikke ordentlig farge, som dere kanskje Nei. Ser. Men hvis vi heller kaldt vann i den, kanskje hva skjer da? Fordi, ja, jeg vet jeg gjorde utroen nå, outroen, eller hva den heter på engelsk. Men vi skal helle kaldt vann i og se om den skytter farge da. Det var lurt. Eller om dette er en ødelagt kopp. Jeg tror dette er en ødelagt kopp. Hva tror dere? Skriv i kommentarfeltet. Den skifter ikke farge, men den grønne var kul. Den blå, vanlig kopp med sånn tall. Ja. Jeg vet ikke om dere kan se det. Jeg tror dere ser det godt. Men i hvert fall, ha det bra alle sammen. Nå sier vi ordentlig ha det, før pappa kommer hjem igjen, for han er ikke her. Han lager lyd hvis han kommer hjem. Ha det! Ha det! Ha det!